The sun goes down, the stars can... Ja, Rune! Kom an, bare flytt til Kaina til å sitte helt i ro nå. Er all foundation over fjeset nå? Ja! Det var helt seriøst. Jeg vet ikke. Se da! Ja, det går ikke an å si Ariana ikke. Ok, neste. Jeg prøver å gjøre det fint. Ja, jeg prøver. Jeg må sikkert ikke høre. Ariana, hjelp. Ikke ta på øynene, de går aldri vekk. Øynene dine lukker inne. Du kan stikke meg. Ok, slapp. Karen, altså. Mariel, jeg slår vekk. Jeg må finne... Hold vekk øyet ditt. Ja, hold det. De har på øynene. Jeg må finne øyet ditt. La meg finne øyet ditt der. Au. Come on. Det er andre øyne. Ariana, filmen går av. Jeg kødder. Oi. Hvor er fjeset ditt? Her. Jeg fikk en ny kjeft. Come on. Ikke åpne på munnen din. Jeg er sukker på den. Og så litt der. Nei. Ferdig. Nei. Rana. Det ser ut som jeg er sånn så tjukk øyebryn. Du skal ikke se på. Jeg må finne leppestift. Nei. Faen. Kom her. Der er du. Leppene dine. Rød leppene dine før meg frem til leppene dine. Ikke ta den inn i munnen. Nei. Om den knakk? Nei. Om den ikke inn i munnen din. Kan jeg ta på deg? Ja! Herregud. Hvor er du? Sånn, hva skal jeg Å, jeg er så fin. Skal vi gå på ballet sånn? Ja. Hvor er du? Nei, jeg skal gjøre det selv. Kom an, Mariel. Ja, kan du bare føre deg litt da? Ja. Du må kjenne øynene min selv. Jeg bare... Sånn. Sånn. Ja, du klarer. Ja, ikke slapp inn. Ja. Nei, hva er det? Ok, hvor er du? Ta på øyet mitt. Du stikker meg! Ikke rør hånda mine, ok? Ja. Jeg bare Ja, kjenner ja. på. Er du ferdig nå? Ja. Den andre er da. Har jeg ikke gjort på den andre? Jeg trodde jeg gjorde det nå, jeg. Og du hadde stort hode. Nei. Jeg er bare til deg. Kom an. Sånn der gjør det. Er du ferdig nå? Ja. Har du øynskygge? Ja. Ja! Det er sånn, du går på misforstå. Vet du, jeg vet. Trynet. Nei. Ja.
Nei, jeg vil ha blå. Sønn. Hvor er det? Vent, jeg finner det selv. Jeg sitter sånn... Ja. Ja, litt, ja. Ta litt forskjellige farger, du. Du er veldig flink. Jeg skal få deg helt fin. Det var nesa litt. Her er jeg. Ja. Ja. Du får meg ta det litt, du. Åh. Ok, jeg orker ikke bare nå. The sun goes down, the stars come out, and all that counts